Det er en Instagram-konto som heter Medical Z, hvor de legger ut bilder og videoer av forskjellige medisinske prosedyrer og operasjoner og sånt. Og jeg tenkte vi skulle gå gjennom noen av de sammen her, så skal jeg kommentere underveis. Dere har blitt advart. Det kan være sterke bilder, sterke inntrykk, så hvis du er usikker på om du bør se på dette her, så bør du kanskje ikke se på akkurat denne videoen her. Ok, vi begynner med den første her. Det vi ser her, det er en tilstand hvor et foster, et barn, har blitt født med fosterhinnen intakt, altså den har ikke sprukket opp. Og da må legene klippe den opp her, sånn som vi ser her, fjerne disse hinnene her, og vi ser jo fortsatt ikke noe barn. Det kan kanskje ane at det ligger en baby inni denne hinnen her da. Men legene må i hvert fall snitte det ordentlig opp, og som vi da vil se etter hvert, da ligger da barnet der inne. Da ser vi da navlestrengen også rundt der, som vi da surrer vekk på den måten der. Så det er den tilstanden her. Det er ganske sjeldent, men iblant så forekommer det. Her ser vi et organ som de har tatt ut fra kroppen, og de snitter det opp. Ligger på operasjonsbenken her nå, og så ser vi at det kommer noe grønn væske ut, og det er jo da galle, og det vi ser her er en galleblære, og der var det også en gallesten, en gul en. De inneholder en del fett, disse gallestenene her, kan gjøre det. Og her var det en større gallesten. Og det vi også ser er at denne galleblæra er ganske tjukk i veggen, så det tyder på at den har vært betent en rekke ganger, så veggen på galleblæra har blitt litt sånn arraktig og tjukt, og her ser vi da disse gallestenene som de tar ut der. Så se her da, her har vi en gammel dame, hun ser ganske normal ut, men så kan man da fjerne det som da er en protese, en øyeprotese. Og man kan se rett inn i øyehulen da, og øyet er ikke der lenger. Sannsynligvis så har hun hatt en eller annen sykdom, kanskje en kreftsykdom, som har gjort at man har måttet fjerne større deler av øyehulen og det vevet bak der, og da må hun ha en slik protese. Og synes jo den protesen ser ganske virkelig ut, og pasienten kan selv også da ta den av, og igjen så vil jeg si at det er helt tomt innover der til munnhulen og svelget der da. Så ganske bra kvalitet på disse protesene når det gjelder på en måte det å se ekte ut. Her har vi en pasient som har en ordentlig ille Parkinson, altså det er en neurologisk sykdom hvor man får veldig ukontrollerte skjelvinger, og vi ser at han er veldig plaget, og man kunne tenke seg at hvis man sitter sånn hele dagen, så blir man jo sliten, men så har man da festet et sånn der stimulasjon inn i hjernen og slå på den, og så ser vi at skjelvingene blir helt borte. Det er en slags pacemaker, så man kan da operere noen tråder helt dypt inn i hjernen, og har så god effekt på formen for Parkinson, så at han får da god kontroll på fingrene også plutselig, så veldig god behandling der. Her ser vi igjen en galleblære som de har klippet opp, og se hvor mange steiner som kan være opp i en sånn, og ser ut som små steiner som man ser på stranda, eller perler nesten, terninger, og ja, en galleblære kan inneholde ganske mange slike gallestener, så hvis de gallestenene setter seg fast et eller annet sted, så har man jo gallestensmerker. Ja, her ser vi en stakkars liten gutt som har brekt armen, og ser jo at underarmen, den er jo, det er en sånn knekk på den. Og han har da antageligvis falt og tatt for fallet, og da knekker man da underarmsknoklen. Og det legen her prøver å gjøre er jo å reponere bruddet, som vi sier, fordi skjelettet har jo knekt, og det kan hende at de står litt sånn, eller at ene delen står litt under den andre, og da må man på en måte dra det hele på plass, og de har festet sånne fester på fingrene, og drar gradvis, og denne gutten her er ganske modig, for dette her er ganske vondt, og prøver å dra det gradvis slik, slik at de igjen står mot hverandre, før man da gipser over, slik at de skal gro i riktig posisjon. Og så se her, ja, og så bøye den ned for å virkelig få den på plass da. Uff, ja, det er vondt. Det er tøff gutt det der. Dette her er en tilstand som heter syndaktili, det vil si at medfødt så er to av fingrene grodd sammen, og det gir jo dårligere funksjon. Hånda er ikke likende brukende, så det kirurgene gjør her er rett og slett å gå og snitter opp. De ser at de lager sånn zigzag-snitt, og det er for å kunne lettere sy det sammen etterpå. Og så separerer man bare de to fingrene,
Men det ikke nok hud der til å dekke det som de på en måte har skåret opp. Så da må de hente hud fra et annet sted på kroppen, og her da tar de en liten bit fra huden på magen. Det ikke noe problem det. Skjærer den løs og transplanterer den rett og slett i fingrene og syr sammen igjen, og så får da barnet to normalt fungerende fingre etter hvert, forhåpentligvis. Det jo fin kirurgi dette her da, fin behandling. Klipp bort den overflødige huden der. Her ser vi at det en blødning fra en hånd, og det lett å se at det en arteriell blødning, det at det en pulsåre. Vi ser at blødningen pulserer ut, og sannsynligvis så har den personen kuttet seg med en kniv eller noe sånt inn i armen og kuttet over en pulsåre, og den driver da og spruter blod ut der, så det må jo da også stoppes og repareres på en eller annen måte. Her ser vi da egentlig en del av ryggmargen. Se her, denne lille stripa som ligger her, det der alle nervene går nedover i kroppen og kommer ut fra ryggmargen og ut til de forskjellige kroppsdelene. Da. Og her ser vi et ekstremt magebrokk. Når han strammer magen så kommer den kul ut. Det jo en defekt i bukveggen i muskulaturen som svak, slik at tarminnholdet presses da fremover. Her ser vi noe som heter Raynaud's fenomen. Det noe som har det, at når det utsettes, når hendene deres utsettes for å kulle, for eksempel kaldt vann, så spasmer blodårene helt ytterst her helt, slik at det ikke blir noen blodforsyning ut i fingertuppene, og de blir da likbleke. Raynaud's fenomen heter det. Og her ser vi da, her har vi en pasient som i narkose, og så har vi et endoskop, et skop nedi magen på den personen, og de drar opp det som ser ut som en slange. En ganske lang slange, over en meter lang, og ja, jeg vet ikke hvordan denne slangen i det hele tatt har havnet inn i magen til den personen der til å begynne med, men endoskopørene må iblant plukke ut litt spesielle ting fra magen til folk da. Ja, og dette her synes jeg ganske spesielt at de har klart å filme i det hele tatt. For det vi ser her at de utfører en prosedyre som heter nødtracheotomi. Hva det for noe? Jo, de legger da rett og slett et snitt her, like under Adamseplet her, og inn i, for å komme inn i pusterøret. Og pasienten jo smertig som vi ser, og våken, og dette her noe man gjør hvis pusterøret av en eller annen grunn blokkert helt øverst, for eksempel. Hvis man har satt noe fast i pusterøret helt øverst, så lufta ikke går forbi, da bypasser man det ved å lage et hull her, og putter da et luftrør inn der, slik at lufta kan gå rett ned i lungene forbi det stedet. Eller at det har vært en bilulykke, en traume, som har gjort at det en del av pusterøret skadet, eller at det blødning som hemmer at lufta kan gå inn, så gjør man da det som heter en nødtracheotomi. Det en ganske sjelden prosedyre, men her var det antageligvis nødvendig og livreddende også. Jeg har aldri utført noe sånt nå. Her ser vi et hjerte inni kroppen som får massasje. Der vel under en operasjon, og hjertet har stanset eller i ferd med å stanse. Og så ser vi her, de kommer med disse klypene her og gir et elektrisk støt. Og da ser vi at hjertet begynner å slå igjen. Så det da når man gir et elektrosjokk i en pågående operasjon da. Her ser vi en ørenes- og halslege som fisker ut et eller annet fra nesen til en pasient, og ser der at det et eller annet som kommer ut, og for meg så ser det ut som en ser ut som en blodigle som har havnet der, og det må virkelig være tilfredsstillende for pasienten å få den ut. Aner ikke hvordan den har havnet der, kan hende at han har vasket seg med noe urente vann, og så har en babyigle gått inn der og vokst seg stor og fet der inne. Her ser vi en spinalpunksjon, altså man har punktert spinalkanalen for å ta ut litt spinalvæske. Det noe vi gjør hvis man for eksempel mistenker en hjernehinnebetennelse eller en annen infeksjon i sentralnervesystemet, så tar man ut væske der for å analysere det og se om det noen bakterier eller virus eller hva som der inne. Her ser vi et hjerte som rett og slett i ferd med å stanse. Vi ser at det flimrer og til å blåse seg litt opp, for det klarer ikke å pumpe blodet ut. Og til slutt så ser vi at det stopper helt og klapper litt sammen igjen også, som vi ser nå. Og da har det stanset helt. Så det var faktisk en hjertestans vi så der. Her ser vi hvordan et keisersnitt utføres. Først så snitter man huden, og så dissekerer man seg ned da til denne store rødrosa strukturen som livmoren, er et muskuløst organ. Og så snitter de opp livmoren også for å komme inn til der hvor fosteret ligger. Dette jo gynekologer som utfører disse operasjonene her. Vi ser her at de legger et snitt der, og
Etter hvert så ser man, der ser man hodet til fosteret da, eller babyen som nå skal fødes, og så tar man da sånn klypetang og legger etter hvert rundt hodet på fosteret, som vi ser her. Og rett og slett for å få tak i det og dra det litt ut sånn. Da har man fått hodet ut, og så er det ikke bare å røske ut, man må være forsiktig med å få ut skuldrene og sånt også, ellers så kan skuldrene til babyen skades da. Så der så vi litt av et keisersnitt-operasjon. Her ser vi noe som heter flail chest. Her ser vi hvordan brystkassa til en person bare blåser seg opp og ned på den ene siden. Og det betyr at det er en stor skade på ribbena, som gjør at det er en del av ribbena som er helt på en måte frakoblet resten av brystkassa. Og dette her er jo som følge av en stor traume, som en trafikkulykke og sånt. Og pasienten har her noe vi kaller for paradoksrespirasjon, og det vil si at denne delen av brystkassa beveger seg egentlig i motsatt retning av det resten av brystkassen gjør. Når resten av brystkassen går innover, så går denne delen utover, og vice versa. Så det har noe å gjøre med de forskjellige trykkforholdene, fordi dette segmentet her klarer ikke da å henge med i resten av brystkassa da. Og dette her er jo en veldig alvorlig situasjon, en alvorlig tilstand, og symptomene er selvfølgelig store smerter og tungpustet, og sannsynligvis er det også en betydelig skade på lungen på innsiden, så den pasienten her må sikkert til kirurgen. Ok, det var da noen av de videoene jeg hadde tenkt å vise dere. Håper det var litt lærerikt å se hvordan vi leger jobber på sykehus, og noen av de tingene som vi må gjøre. Dette her er ikke dagligdags, for meg i hvert fall. Men iblant så har vi slike tilstander her på vårt sykehus også. Det var i hvert fall da litt bilder og videoer fra Instagram-kontoen som heter MedicalZ. Jeg anbefaler dere som er interessert i dette å gå og abonnere på den kanalen her. Det er en del nyttig som står der, og ofte så ser man at det er en god del fin diskusjon fra helsepersonell rundt omkring i verden som også har sett på disse videoene, og som da kommenterer, og det er en god del å lære. Jeg har bare tatt ut et lite knippe, det er veldig mye mer på denne Instagram-kontoen, så sjekk den ut. Og takk for at du så denne videoen her, og vi ses igjen en annen dag. Ha det bra!